Hjertelig velkommen til fjerde dag i VM i hundekjøring og femundløpet her på Røros. Nå er alle klasser i alle disipliner i gang, og det har vært en begivenhetsrik dag på alle arenaer. Her fra VM-studio på Røros så skal vi gjøre vårt ytterste for å gi deg i hvert fall noen av alle høydepunkter som har foregått i dag. Vi begynner med starten på Femund Junior. Fortell litt om hundene dine da. Nei, hundene er rutinert og gått løp før. Ikke det her løpet da, men nei, vi har veldig gode hunder i år. Det har jeg. Ja. Hvordan har du forberedt deg til i dag da? Nei, spist godt og sovet godt og gått gjennom klæden og det og pakka og se at alt er min. Ja, tatt litt mentale forberedelser også. Femund Junior er altså i gang, Ole Sigleif. 200 kilometer, 6 hunder, kjørere fra 14 til 18 år. Men det er jo flinke hundefolk det her. Ja, de er fryktelig dyktige. Har ofte vokst opp med dette her. Bruker mye tid i hundegårdene og oppveksten. Har en genuin interesse for det. Og mange av dem som stiller til start har jo faktisk gjort all treninga selv med spannet sitt. Så det er flinke, dyktige folk. Høres jo litt skummelt ut å sende ut så unge folk med ansvaret for 6 hunder, 200 kilometer i all slags vær, og ikke bare under tregrensa, for å si sånn. Nei, for all del. Det er tett oppfølging på dem. Og det står et apparat til å komme og bistå hvis det er behov for det. Det er god sikkerhet rundt arrangementet. Og så er det en trygghet i at de har gjort vanvittig mye trening selv. De har vært like mye på fjellet som den som starter på 450 for eksempel og trent. Som er robuste og rustet for det. Og i tidligere løp så har vi sett at de er flinke til å stelle hund nå på sjekkpunktet. Ja, de er rutinerte. De har terpa godt, rett og slett. Og ofte at veterinærene sier at det å være veterinær på juniorklassa, det er en drøm. Altså. Der går det på skinner, og det er så mye bra hundestell, så det er mye jubel. Og du har fått med deg noe fra starten og første timen til denne klassa, du? Ja da, det har vært litt dramatikk, faktisk. En av storfavorittene kjørte litt feil mot slutten der. Havna inn i et boligfelt der og har fått litt trøbbel etter slett. Havna under sleden, fikk hjelp. Folk var på pletten der, og så fikk dette på rett vei igjen. Alt har gått bra, men for kjøreren så er dette her veldig dramatisk. Men alt har gått bra med kjører og hunder, så da skal man være fornøyd. Ja. Og hele spannet fortsetter. Hele spannet fortsetter, så det er flott. Vi snakket om det at det er en del flinke hundefolk her. Det er ei i juniorklassa som vi har snakket om litt tidligere i uka også, som har kjørt sprint. Det er Eline Andrea Andersen. Her står jeg sammen med dagens travleste, vil jeg tro. Det er Eline Andrea Andersen. Nå skal du
straks ut med enspann sammen med og bare på ski. Ja. Og hva skal du gjøre når du kommer i mål? Da har jeg ca. 20 minutter til jeg skal starte på 5 junior, som er like oppi her. Så da blir det bare å spurte opp dit og gjøre seg klar. Så nå skal du først sprinte noen få kilometer på ski, og så skal du ut på en 20 mils lang reise ned Alaska-Husker. Så nervene er der, for å si det sånn. Men dette kan du, altså gratulerer, du er allerede verdensmester i pulk enspann i år. Ja, det var veldig morsomt. Så etter den konkurransen så har jeg egentlig bare forberedt meg og sett frem til den dagen her. Det blir en travel dag, må ha alt på plass. Og så må vi jo legge til også at du har vunnet PM-løpet junior 2 ganger før. Kan det bli en tredje gang? Ja, jeg føler at jeg har veldig bra spann. Hvis jeg skulle beskrevet spannet mitt, så er det glad, fornøyd gjeng og en motivert gjeng. Så jeg tror nok det kommer til å gå bra, men jeg har sterke konkurrenter. Hvor langt har du fra du kommer i mål her på sprinten til du skal stå på startstreken en helt annen konkurranse? Jeg har vel ca. mellom kvarter og 20 minutter, så jeg må være effektiv. Når jeg kommer i mål, har jeg ikke tid til å snakke med noen da. Og da må du av med trikkene og på med ull. Ja, da er det på med ull. Det blir kaldt når jeg kjører opp på fjellet. Det er over 5 minutter igjen til start, jo. Det ble overraskende god tid. Jeg trodde at jeg måtte hoppe rett på sleden. Eline Andrea Andersen altså, hun var som sagt juniorverdensmester i pulk enspann tidligere denne uka. Og i dag så har hun både kjørt enspann snørekjøring, og så skifta og starta på langdistanse 20 minutter etterpå. Vi har jo snakka litt om det tidligere i uka, at vi har jo sett drevne hundekjørere. De bruker årevis på det skiftet der og på å takle det. Men vi må høre litt om hvordan det skiftet her egentlig er. Lena, det å komme inn på enspann, du er litt sliten i kroppen da? Ja, absolutt. Du må i hvert fall få skifta godt og få på ull, som de sier. Men hun er jo dreven på det. Holdt på med det noen år, og har en familie og pappa som har vært også dreven innen hundekjøringa og hjelper til masse. Men hun er jo imponerende. Jeg syns hun er et forbilde. Og må jo være så disiplinert, da. Gå alt du hæler og har i det ene øyeblikket, og så vite hvordan du skal kjøre de bikkjene riktig på den lengre distansen. Da. Jeg syns det er skikkelig kult. Hva tenker du om det, Ole Sigleif? Har du gått fra ski og til langdistanse på 20 minutter før du? Nei, det har jeg ikke testa, altså. Men jeg er imponert, for all del. Men så lenge man trener på ting, og så lenge man forbereder seg mentalt på disse overgangene, så viser jo hun her at dette her er gjennomførbart. Det er ikke umulig, men det er en omstillingsprosess. Altså. Og henne også trener mye. Nå kjenner ikke jeg kjenner ikke sånn veldig privat, men vi bor jo på Hamar, og der kommer man ofte og trener. Og hun er ute lenge, og da er det henne som er ute og trener de bikkjene, sånn som vi snakket om tidligere i stad. Så hun gjør jobben, og da er det jo mulig, da. Kjempegøy hvis hun lykkes med det, og det har hun gjort. Kan du fortelle om hun som hundeperson, da? Genuint glad i hund og konkurrere, da, og det skjer ikke så mye annet tull i livet hennes da. Nei, og hun har jo vant Femundløpet i junior i fjor. Ja, altså hun har virkelig klart å prestere i begge grener, så det er imponerende. Så vi har jo forhåpninger i år også. Og i tillegg så kjører jeg også barmark, og har jo gullmedaljer og masse medaljer i junior i barmark. Senest nå i høst i Finland, så jeg er med på alt, helt komplett. Fantastisk. Det skal bli artig å følge med henne det neste døgnet. Hun ligger bra an. Ja, for all del. Hun har begynt å feste grepet allerede på første etappe. Helt klart raskeste kjøretid, så dette lover bra. Vi skal over til Femund 450 og Femund 650. Her er det litt bilder fra tidligere i dag. Hei, hei. Hei! Grattis med god plassering. Jo, takk, ja. Enn så lenge. Inn så Det lenge. er langt igjen ennå. Skal du inn? Jeg skal rett videre. Ja, da heller du bare til venstre og ut. Helt til venstre ut, ja. Hvordan har morgentimene vært, Håvard? Jeg er trøtt. Du hadde fint trav på bissen innover her, da. Ja, det er fint tempo, men det har vært løse spor, men det går fint. Gjør det. Lykke til videre. Takk for det.
Ja, Katrine, velkommen til Orkelbogen. Jo, takk. Hvordan har turen hit vært? Tung, som alltid. Det er masse bakker, men alltid deilig å komme fram hit og vite at den verste etappen er over. Hvordan er det med hundene? Dem er det veldig bra med. Nå tror jeg det skal bli godt med en hvil på dem og få i dem vann. Så det blir bra. 8 hunder. 8. Da er både Birgitte Næss og Robert Sørli klar for å kjøre ut fra Orkelbogen. Men de kom ikke lenger enn til utgangen av sjekkpunktet, for da var det bråstopp. Begge har løpetid i spannet, og Birgitte orka ikke dette, vil sette igjen en hund. Rekordfart. Rekordfart. Fort da, Birgitte. Det er kø. Birgitte, fort deg. Fort deg. Jeg må dra de tilbake, Hvorfor det? for jeg skal huke opp en seksjon. Ja, gjør det da. Robert, hjelp av du da, så går det fortere for begge. Handleren til Birgitte kan ikke hjelpe henne utenfor sjekkpunktet, og da trådde heller Robert til. I mellomtiden da så krølla jo spannet han seg, og da kan handleren hjelpe til, for da er det ansett som en nødsituasjon. Nå er det tjuvseiling, og da kan man få lov til å gjøre dyrevelferd. Ja. Etter litt om og men så kom de seg av gårde begge to. Let oss begynne litt med 450 nå. Vi var veldig fokusert på Elisabeth Edland i sendinga i går, omtrent samtidig med at vi snakket om hun, og ikke stor favoritt hun var. Så smalt Håvard Rokstad til i sporet med et spann med renrasa Siberian Huskyer, og han ga oss ganske grundig svar på tiltale, Ole Sigleif. Ja, i aller høyeste grad. Håvard ymta frempå så vidt at han vurderte en litt ny strategi i år. Og den strategien har vært ganske enkel og rå, rett og slett. Det er 0 ekstra hvile utover det som er den obligatoriske hvilen. Den kjøreplanen har vært brukt tidligere, og det siste gang var i 2014, så dette her er en kjøreplan som ikke brukes så veldig ofte av kjørerne. Det er ekstremt, men hvis du har øvd på dette her, trent på det, forberedt hundene godt, så er det jo gjennomførbart. Men likevel, nå har han kjørt kun på obligatorisk hvile, det vil si at han har stått i mellom 6 og 7 timer, altså 6 timer pluss tidsutjevninga, ellers så har han egentlig stått pal på sleden, eller har ikke stått pal, men han har vært i bevegelse på sleden, han og spannet siden midt på dagen i går. Er det mulig å si noe om hvor tøft det er for både han og hunder? Altså, det blir lite søvn. Det er jo på en måte minus med dette. Her blir lite hvile og lite avveksling. Så man må bruke de snakkepausene, altså de gangene du stopper for å fylle på næring på bikkjene på en effektiv måte, sånn at du får litt annen bevegelsesmønster i kroppen din, får ristet løs litt grann, og så må du være flink til å jobbe i bakken og sånne her ting, og da klarer du å holde deg på tå hev og være skjerpet. Altså. For det må du være på en sånn manøver som man har gjort i dag. Altså. Og så er det jo også verdt å merke seg at ser vi på kjøretider og snittider her, så er Håvard Rokstad og Elisabeth Edland 2 helt forskjellige ting. Ja, det her er jo den klassiske haren og skilpadda. Elisabeth har prøvd seg på en strategi med å kjøre fort. Det var fryktelig fort. Håvard er den der javne skilpadda som siger på, står ikke stille. Og i år så har det vist at det har virkelig vært løsninga for å finne ut de andre, rett og slett. Lena, du kjenner jo også litt til en Håvard Rokstad fra Barmark og sånt. Hva tenker du om det du ser nå? Ja, han har jo vært med på litt barmark, og det er jo veldig korte distanser.
Og sånn, det lille jeg kjenner han, er jo at han er en idrettsutøver. Og han vet hva han holder på med. Han har kjørt fort der med sine Sibirien. Og utstyret har vært sånn, han har kommet med bukkestyre på vogna si. Det er ingen andre som har hatt. Andre står liksom sånn, og han har den der raceropplegget. Det er nok gjennomtenkt mye av det han gjør. Og jeg synes det er skikkelig moro å vise at det går an, altså. Jeg er ordentlig imponert. Vil du holde inn da? Har vi trua på det? Nå har jeg snakket med handlerne og kommunisert litt med han selv, og ser på kjøringa som er igjen nå, siste biten opp til siste sjekkpunkt og den obligatoriske hvilen som er igjen der, så ser det veldig lovende ut. Altså. Det er lite sprekker i den muren vi ser der. Altså. NT 650 da. Vi så jo en Petter Karlsson passere Tynsetbrua med retning mot Tolga her. Han festet jo grepet ganske fort etter at han kjørte rett gjennom Flendalen og hoppet over, eller ikke tok den obligatoriske første hvila si der, som veldig mange andre gjorde. Han kjørte til Drevsjø 2 og tok den der. Og deretter så er det jo ingen kjørere bak den som egentlig har sett den. Neida, han har fått det behagelige forspranget for hans del, og veldig frustrerende for de andre, som gjør at han kan ligge akkurat i forkant der og svare på de manøverne som de andre prøver seg på baki. Så han ligger foran og bare kontrollerer, og nå har han så mye forsprang på en måte at han kan legge seg ned og hvile 3 timer og fortsatt være veldig komfortabel. Han kommer vel neppe til å gjøre det. Han skal inn til Tolga nå og ha en obligatorisk hvil der, og da er det som gjelder og rett til Røros, ikke sant? Ja, i utgangspunktet. Men vi har jo sett tidligere at Petter har nok is i magen og selvsikkerhet, og kunne se at nei, men vi stresser ikke. Vi kan godt hvile 1 time eller 2 til og kjøre inn. Enn de som kommer bak nå da? Hva tenker du om den gjengen? Vi så jo så vidt bilder av Robert og Birgitte her. Jo da, de har sin egen kamp. De har sine egne utfordringer. Og det er ikke uvanlig at det er sånn i langdistanse hundekjøring at de ender opp med at de prøver å fighte litt, og så ser de at det her ikke går den ene eller andre veien, og så tar de konkurransen mot seg selv og gjør alt for å fullføre. Men det er noen utfordrere til pallen nå? Fortsatt? Ja, til Birgitte Ness og Robert Sørli? Ja da, og vi så jo de har litt utfordringer. Her er det løpetid som er inne i bildet, som skaper mye trøbbel i kommandorekkene. Det er en lukt der som overstyrer all annen fornuft. Og Niklas Rogne hadde et spann som så fryktelig overbevisende ut ifra Orkelbogen. Det som var veldig fint, det var mye energi. Og han er en god kandidat til å ta igjen hele røkla der og tulle med det. Men Petter Karlsson ikke sjans i havet. Men Ola har også en god sjans til å komme seg opp på pallen. Altså. Men det forutsetter at det blir litt mer trøbbel enn det vi så i dag på de der 2. Vi tror altså at førsteplassen langt på vei er avgjort i 650. Det har folk tatt feil i før når det kommer til 500-650. Men vi tror også at det er fortsatt åpent om de øvrige pallplassene på 500-650. Femmeløpet kommer nå inn til siste sjekkpunkt Tolga nå utover kvelden og natta. Det gjelder alle klasser. Og da skal alle klasser også ha en obligatorisk hvile der, og så får vi siste etappe og målgang på Røros utover, kanskje litt sent i natt og utover morgenskvisten og hele dagen og antageligvis også kvelden i morgen. Men bare for å ha det sagt, Tolga er en bra plass å være med mye aktivitet i kveld og i natt hvis du har lyst til å komme på et sjekkpunkt og kikke litt. Og så blir det mange målganger på Røros da, utover dagen i morgen. Vi skal over til nordiske grener. På Getkjønna, som vi så litt antydning til her, så har det vært konkurranser i enspann snørekjøring i dag. Hei! Det her var et veldig flott løp. Er du fornøyd? Ja, jag hade
jag är jättenöjd med Lennart. För vi hade lite strul med en omkörning, svårt att komma förbi. Men annars så är vi jättenöjda. Might be the world champion. Yes, thank you very much. Sonny is the world champion. You were 24 seconds faster than Trond Are Hoel. Yes, congratulations Trond, and I'm very happy. Velkommen i mål, Peder Hagen. Takk. Tror du at du blir verdensmester, eller? Ja, det virker sånn nå. Å, fy fader, det var tungt. Overraskende tungt. Ja, det var tyngre enn jeg trodde. Og så kjenner motvinden jævlig godt på flaten her. Det blir bare tyngre og tyngre utover. Så det er gøy, det. Det er sånn det skal være. Og så er det Konrad som har løpt foran deg, skjønner jeg. Hva kan du si om han? Nei, Konrad er en fantastisk hund. Så må jeg takke Frode som låner bort hunden sin til meg. Ja, hva heter Frode mer? Frode Flathagen. Han står der, ser jeg. Det gjør han. Ja. Gratulerer med Konrad. Takk for det. Det var veldig artig. Ja. Tenk om du har verdens beste hund, da. Ja, det er bra det. Ebba Fryksell, først i mål, og jeg tror du kommer til å også stå øverst på pallen. Ja! Superkul. Hva tror du? Er det noen som kan true deg nå? Vi hade ett litet stökigt andra varv. Så det är om någon kör fort på andra varvet. Men enn så lenge, gratulerer, og Ja, men tusen takk. jeg tror jeg kan si gratulerer som verdensmester. Ja, tack! Det var altså ifra snørekjøring i enspann. Seniorene gikk 15 km, og juniorene gikk 10 km. Hvordan oppsummerer vi dagen i nordiskklassene på Getkjønn, Lena? Ja, høy fart, mange gode skiløpere. Vi har jo juniorjentene der som ligger, beste jente, Ebba, som var intervjuet, som ligger på nesten 32 km i timen, hvis distansen stemmer. Og å kjøre det med én hund, det er fort, altså. Så vi ser gode skiløpere som belaster hunden veldig lite, da. Ja, for det ser vi i innslaget her, at det jobbes jaggu bak i strikken her også. Det gjør det. Det er jo poenget å prøve å få den til å være slakt da, hele veien. Så du må gønne på å trene hardt for å lykkes i nordisk stil. Altså det er poenget, at der Ole Sigleif og langdistanseunderkjøreren vil ha stramme liner, så vil sprintkjørerne ha slakke. Ja, det vil vi. Men går det bratt nedover, så må man jo ta hensyn for ikke å få skader i skuldre og kjøre bikkja for hardt. Men sånn generelt da, så er det jo om å gjøre at bikkja gjør sitt, og du gjør ditt bak, liksom. Så med snittfart på 35 km i timen, så er det noen som har gått fryktelig... Ja, eller drøyt 30 i hvert fall der da. Men ja, veldig fort. Ellers noe vi bør merke oss fra klassen her? Nei, det er jo... Nå var det et uttak til... regner med at det her var uttaket til stafetten som kommer på lørdag. Så det er jo spennende, hvordan Norge klarer å gjøre det der. Og de andre selvfølgelig. Vi er hardt presset av utlendingene. Vi har jo tsjekkisk på herresida da, og svensk på damesida. Så jeg tror Slovakia og Tsjekkia blir harde å slå. Så det blir veldig spennende. Ellers så er det... begynner å bli ferdig for Nordisk kjører jo da i morgen selvfølgelig den combineden som er veldig, veldig morsom. Yngve Hoel, vi må nevne han, en ny medalje, nå er det snart. Det var det du skulle fram til! Yngve Hoel tok en medalje til i dag, han. Det ble tredjeplass, men det var en medalje. Og han krøp vel da opp på, var det 65 internasjonale medaljer, så han gir seg ikke. Nei, det er stadig mindre forsprang du har nå. Det er det. Absolutt. Men det er jo gøy for Yngve. Absolutt. Og det er artig å se, artig å ha den konkurransen der også. Vi skal kikke litt på de litt større spanna, de som sto på slede.
Det var litt av det som foregikk på Gjetkjønna i 6- og 8-spann sprint i dag. Det ble livat når de kom i dag. Det gjorde det, og åpen klasse. Så vi hadde 6-8 åpen klasse. Og så vi innslaget at det passerte et langdistansespann også. Og det viser at løypene går veldig tett. Veldig moro, gøy å se på. Ikke så tett at de krysser hverandre, men dog tett. Høy fart, mye lyd. Etter lunsj i dag så ble det livat nedpå der, ja. Det gjorde det. Og de kjørte rundt på en 12-14 km med snittfart på 34,5. Så det går unna. De kjører ikke den eggen oppå som de mindre klassene kjører, men kjører da rett ut på vannet og ute på runder der. Første dagen for de her klassene, det noe å merke seg og se der allerede? Ja, lite grann. Det vel litt som vi hadde forventet, men det har vært litt vanskelig. Det mye skuterspor som går av løypa. Så jeg har hørt at flere spann har måttet hente seg inn igjen fordi det plutselig går av et spor. Så jeg tror nok at morgendagen vil bli mer, da vet man akkurat hvordan ting hvordan ting skal bli. Og det små avstander nedover mellom de øverste plassene. Og så har vi også RNB da, i 6-spann og 8-spann, altså Reinrasa Sibirien, som har egne klasser også kjører. Da. Har du noen status der, eller skal vi se på det i morgen? Vi har vel i alle fall en tredjeplass foreløpig til Norge da, i 6-spann. Men det jo enda tidlig der også, da, så vi får summere opp litt i morgen. Mens mellomdistanse har jo da begynner å nærme seg. Der det andre dag av 3 i dag, så der blir finaledagen i morgen. Det gjør det. Noe spenning at der, eller? Nei, det tror jeg egentlig ikke. Det var jo Iker fra Spania i går, og det Iker fra Spania i dag, og det begynner å bli litt store forskjeller, mer enn normalt egentlig. Så kanskje litt overraskende når det så lette løyper, men det tar jo også veldig på. Løpe fort så lenge i vår verden, da, så det lenge, og det jo kongeforhold, altså det går så unna. Ja, for det med hurtige løyper nå, det kjennes det når du skal ut i dem flere dager på rad. Jeg vil jo si at det hurtigheten som dreper, eller farten som dreper. Og vi også må jo være forsiktige og ikke kjøre for fort i starten for å komme oss helskinnet inn til mål. Og derfor ordens skyld, dreper, det var ikke bokstavelig, ikke sant? Det var selvfølgelig ikke bokstavelig. Det var men at man ikke blir for sliten da, på slutten. Ikke sant? Og i morgen, da blir det litt av en dag på Gjetkjønna. Hvis du ikke har vært på Gjetkjønna enda denne uka her, da det i morgen som dagen, ikke sant? Ja jo, det blir helt magisk. Vi har jo langdistansen da, som kommer i mål hele morgendagen på en side. Og så har vi jo fellesstart i slede 4-spann, som dundrer ut over det hele, og det kommer til å bli vilt gøy. Oppå den her lange eggen, hvor det går litt opp og ned og litt vanskelig for noen. Og det har vi også i nordisk stil, combined, hvor de begynner med pulk, og så kommer de inn og gjør en pitstop, sånn som skibytte på ski, og setter igjen pulken, og må gjøre det da innenfor en boks, og så ut snørekjøring og førstemann i mål. Og det jo gøy, så vi har 3 sånne starter og fellesstarten, og fra morgenen av, allerede fra 9, så 6-8 og åpen ute på andre dag da. Så det skjer mye der, og det boder, og det musikk og salg og pølser og gøy. Det bare egentlig å ha på seg godt med klær, så du kan stå uten en hel dag, og så det mye underholdning. Ja, absolutt. Ole Sygleif, Femundløpet, hva skjer der i morgen? Du, da det målgang på 650 og på 450 junior og 200, og de kommer inn på samme stadion som disse raske greiene han gjør, og der blir det blir show. Det kommer en jevn flyt med store spann inn der, så der mye å se på der også. Altså. Nå kom vi på det, Lena, at vi har jo laget litt oversikt for publikum som kan tenke seg å ta turen på Gjetkjønna i morgen. Ja, det skal komme opp et bilde her som viser hvor de gøye tingene skjer, og hva som skjer, ikke minst. Så bare ta et screenshot av det, folkens, og møte opp. Ja, vi sikter på det at vi får lagt ut den helt til slutt i sendingen, så kan du trykke pause og ta bildet, så vet du hvor du skal gå og hvor ting skjer i morgen. Som nevnt, mellomdistanse og denne spektakulære fellesstarten i 4-spann sprint starter klokka 11 i morgen. Før det så det sprintklasser på Gjetkjønna klokka 9. Også klokka 2 så starter Nordic Combined-klassene.
Alle femmeløpsklassene forventer vi har målgang gjennom hele morgen, dagen og kvelden i morgen. Og vi anbefaler, som sagt, i tidligere sendinger live race for å følge utviklingen i femmelløpet. Der finner du også inngangen til resultater på sprint og mellomdistanse og alle de andre klassene også. Femmelløpets hjemmesider, gå inn der så finner du alt sammen. Vi takker for nok en begivenhetsrik VM-dag her på Røros. Og vi lover vi er tilbake i morgen kveld til samme tid. Og da er jeg helt overbevist om at vi har enda flere verdensmestere.